Men de har jo nå forberedt oss på dårlige nyheter, så det hadde jo ikke gjort noe om de hadde kommet med noen millioner til helsebudsjettet i dag. Per i dag så er det for lite kjent den dokumentasjonen vi har. Jeg vet ikke hva slags autorisasjon disse legene har hatt, men det er klart at vi ønsker at de skal være autoriserte og ha papirene i orden når de jobber i Norge. Anne Karin Rime, president for Norske Legeforening. Vi har vært krystallklare på at denne endringen av regelverket er katastrofal for fastlegene. Det finnes langt bedre måter å bruke penger på for å stabilisere denne krisa. Er så galt med å være fastlege? Det er ikke noe galt med å være fastlege. De fleste som er fastlegene elsker yrket og jobben sin og arbeider med pasientene. Men det er det at totalbelastningen har blitt for stort. Hei, jeg heter Sigurd Høie. Jeg er Marte Kvittum Tangen. Jeg jobber med antibiotikastatistikk. Hør på Legeprat. Helsehjelp, den er gratis. Den er uavhengig, uansett om du er kongen eller vaskehjelper på sykehuset. Hele det samfunnet vi lever i, hvor det er så mye fokus på å være vellykka på alle arenaer, og som skal handle om legers tidsbruk. For det vi pålegges veldig mye fra alle kanter. Hei, jeg heter Hanne Gillebo Blom. Og jobbe for legeruten i grenserutt, faen. Kan prøve en gang til, da. Du mistet blikket umiddelbart. Ja, men jeg vil ikke ha sinnet, for det er sinnet blikket jeg har hørt. Det har jeg blitt... Hør på legeprat. Selve teknologien er veldig, veldig takknemlig for å motta fri. Og det her er jo en utvikling som har gått fra vondt til verre. Vi trenger en fremtidsrettet plan, sånn at vi ikke havner i denne her krisen. Men vi vet hva som fungerer nå, og vi må ha penger på 2023 til å øke basisfinansieringen. Det er etter vårt syn et tegn på at man ikke har finansiert denne ordningen godt nok, slik at det ikke lenger oppleves attraktivt å jobbe som fastlege. Vi trenger penger nå for å kunne gi håp til de legene som jobber der ute. Men det løser jo ingenting at man flytter leger fra en kommune over til noen andre. Vi hadde ikke forventninger til at alt skulle løses i det reviderte budsjettet, men vi hadde håpet og trodd at vi viste en retning, og det har uteblitt. Hør på Legeprat. Hør på Legeprat. Hør på Legeprat. Er det nok?